Før i tiden så kunne du selge hva som helst som etnisk musikk. Hva visste man på 1800-tallet, ikke sant? Hva arabisk musikk var. Når Henrik Ibsen sendte Per inn til Egypt, og så møtte han en sånn arabisk dame der som heter Anitra. Og så danser hun til sånn arabisk dans, og så sier hun, Grieg, kan ikke du komponere noe sånt arabisk? Ok, jeg vet hva arabisk er, liksom. Ingenting med arabisk musikk å gjøre. Jeg mener ingenting. Men det var jo Grieg. Han kunne gjøre hva han ville hvis han sa det var arabisk musikk. Så var det jo arabisk musikk. Det var for ikke å snakke om andre. Hva slags rondo a la turca? A la turca my ass. Tyrkisk musikk er jo mye roligere. Det går veldig... koser seg, men det gjør jo ingenting, ikke sant? En del av de vakreste melodiene er jo laget nettopp i området av det burde eller kunne være faktisk en av mine favorittmelodier. Arabian! Uansett, vi skal ikke snakke om noe av dette her 3. november på Oslo World Music Festival. Vi skal gjøre noe helt annet. Det blir kjempegøy. Jeg gleder meg. Hei så lenge. Hilsen fra Feilsideloven. Ses!